Den femte filmen om likninger handler om likninger med flere ledd, og hva som skjer når vi må bruke mer enn én regel for å løse en likning. Nå er det femte filmen, og i de fire forrige filmene så har du forhåpentligvis lært om tre ulike rekneregler. Egentlig trenger du bare to av dem, og skal repetere litt bort på siden her. Det var addisjons- og subtraksjonsregelen. Skriv bare sånn. Addsub, det var den første. Og så var det flytte-bytte-regelen. Og hvis du husker det, så gikk nå den flytte-bytte-regelen an å bruke i staden for pluss og minus. Så hvis du lærer skikkelig denne flytte-bytte-regelen, så trenger ikke du å tenke så veldig mye på denne første der. For det her var bare en litt sånn kjapp, enklere måte å rekne på. Så erstatter denne første. Og så etter hvert så var det gonge- og delregelen da. Og så mange flere regler enn det er ikke der for å løse disse likningene vi holder på med. I hvert fall ikke så du trenger å tenke så mye på nå. Og sånn som jeg skriver det opp nå, så står det også i rekkefølge, sånn som det er lurt å bruke det i rekkefølge. Fordi når det blir likninger med flere ledd, for eksempel slik. Her er det flere ledd, altså 2x i ett ledd, minus 5 i ett ledd og 7 i ett ledd. Så det er tre forskjellige ledd. Da må du bruke mer enn en regel for å klare å løse likninger. Og da er det lurt å bruke det i rekkefølge her. Flytte bytte før du ganger dele. Bare ha i bakhavet hele veien. Du vil ha x'en alene. Da vil jeg først fjerne denne her minus 5. Da flytter jeg den over til høyre siden. Og bytter fortegn. 2x står igjen. 7 står igjen. Minus 5 flytter jeg over, og det blir til pluss 5. Så da har jeg fått 2x er lik 12. Jeg er fortsatt ikke ferdig. Jeg må bruke enda en regel. For jeg har 2x her. Og da vil jeg ha vekk 2-tallet. Da deler jeg på 2. Sånn, skriver jeg her bort at jeg deler på 2. Deler på 2 der, deler på 2 der. Forkorter vekk disse 2-tallene. X'en står rett alene. 12 delt på 2 er 6. Så her har jeg brukt to forskjellige regler for å løse den likningen. Et eksempel til. 7 pluss 3x er 16. Her er tallet og x-leddet byttet plass, men det spiller ingen rolle. Det er fortsatt pluss 7 her. Da vil jeg ta den 7-en og få over på andre siden, så jeg får den vekk. 3x står igjen. Jeg kunne skrevet pluss 3x, men det er ikke så mye vits i. Han er alltid positiv, så lenge det ikke står minus. 16 står der, 7-tallet, det var positivt, flyttet over og byttet til minus 7. Så da har vi oss 3x er lik 9. Da er det på tide å dele igjen. Del på 3 der, del på 3 der. Forkorte vekk. X'en står igjen alene, og 9 delt på 3 er 3. Sånn, da er det løst det. Jeg skal ta enda et eksempel. 4x pluss 1 er lik 2x pluss 13. Da er vi oss 4 ledd. Og her ser du at det er to forskjellige x-ledd med. Det er noen x'er der, to stykk, og så er det 4 x'er her borte. Jeg liker å skrive opp likhetstegnet egentlig først på neste linje, rett under det andre. For da er det lettere, synes jeg, å holde styr på hva som er høyre side og venstre side. Og det er viktig å holde styr på. Da må vi starte med å flytte og bytte litt, som vanlig. Da vil jeg samle x'ene mine på venstre side, tror jeg. 4x, den kan stå der fra før. Og så vil jeg ha den 2x over, og da flytter jeg den, så må jeg huske å bytte. Den er positiv nå. Da blir det minus 2x. Samtidig, nå gjør jeg to ting på en gang her. 1-tallet pluss 1 flytter over og bytter til minus 1.
Der stod det 13 fra før, og så var det det ett-tallet som ble til minus 1 her borte. Her gjorde jeg to ting på en gang, og hvis du er trygg på dette, så kan du det. Hvis ikke, så gjør en ting i gangen, og bruk heller en ekstra linje. Da, 4x minus 2x, det blir 2x. 13 minus 1 er 12, og da er det bare litt grande deling. Så står det igjen på slutten her. Jeg må dele på 2 for å få vekk disse. Og x er lik 6. Skal jeg ta et eksempel til? Jeg får plass til et på arket mitt her. Da tar jeg oss den her. X delt på 7 minus 5 er lik 3. Da vil jeg først kvitte meg med den minus 5 der, tror jeg. Flytte den over. Sånn at det blir 3 her, og så blir det byttet til pluss 5. Står igjen med x delt på 7 der. Og da blir det x delt på 7 er lik 8. Og da må jeg kvitte meg med den delt på 7. Så da ganger jeg med 7. Gange 7 der, gange 7 der. Forkorter vi disse 7-tallene, og står igjen med en x alene. Er lik 56. Det var 8 ganger 7. Sånn. Da er det bare et eksempel til jeg vil ta. På likning med flere ledd. 8 minus 2x er lik x pluss 2. Da er det flytt og bytte først, som vanlig. Hvis jeg nå vil samle x-ene mine på venstre side, da står det fortsatt minus 2x, den står der fra før. Den x-en der flytter over og bytter til minus x. Og så må jeg ikke glemme det 8-tallet der borte nå. Her står det 2 fra før. Og 8-tallet der, det er positivt nå. Flytt over, bytte til minus 8. Da færer oss på neste side minus 2x minus en x til. Det er minus 3x. Og så her, 2 minus 8, det er minus 6, eller negativ 6. Så, hva gjør oss da? Nå flytter litt opp her, kanskje. Ja, hvis jeg prøver som vanlig nå, dele på 3 for å få vekk 3-tall der. Skriver jeg sånn. Del på 3 der, og del på 3 der. Da må vi passe oss litt her. For det var noen minustegn her, noen negative ledd. Jeg kan forkorte vekk 3-tallet som vanlig, men da står fortsatt igjen en minus x. Den er fortsatt negativ. Og en negativ 6 delt på 3, det blir negativ 2. Jeg ikke helt fornøyd. Og det du kan gjøre for å forandre en negativ x til en positiv x, det er for eksempel å gange med minus 1. Hvis jeg ser sånn, gange med minus 1. Hva skjer når du ganger 2 negative tall med hverandre? Da blir svaret positivt. Så hvis du ganger en negativ x med en negativ 1 her, da får du en positiv x. På samme måte, ganger en negativ 2 med en negativ 1. 2 ganger 1, og svaret er positivt. Da var jeg fornøyd. Så kan det hende du så en litt kjappere måte å gjøre dette her på med den negative talen. Og hvis du gjorde det, så er det kjempefint. Da kan du gjøre